Hei hei dere, velkommen tilbake til en ny video og en slags del 2 av en video Tina og jeg har gjort før. Jeg her da med Tina Mortelia. Hei hei! Vi lagde jo en video hvor vi reagerte til musikkvideoen vår, See You Again. Og den videoen kan dere se på kanalen min hvis dere har lyst til det. Den ble tatt imot veldig bra, og vi tenkte å lage litt flere, fordi vi har ganske mange flere videoer på lur. Ja. Ja, vi har ikke noen flere, eller vi har en til musikkvideo. Ready or not. Ja. Men vi tenker at i dag så kan vi lage en litt annen type video, fordi vi har laget en del sånne covere, liksom. Så vi tenkte egentlig bare å reagere til noen av de cover-videoene våre i dag. Så vi kan vel egentlig bare get started. Den første videoen er We Can't Stop, så jeg her nå. Å, guri! Men den var jo egentlig en av de bedre, var det ikke? Jo. Jeg husker at noen delte den. Jeg husker det var en som het Mia, som, og jeg var litt sånn, holdt på å si fan, men ja, ja. Hun var sånn kjent believer, og hun delte den på sin Facebook. Oi, oi, oi. Ja, fordi her står det da, We Can't Stop, cover by 11 and 16 year old. Og den har snart 3000 visninger. Ja. Lastet opp 7. mars 2014. Det 5 år siden, liksom. Let's go. Tenk at det 5 år siden. Vi var flinke da. Hva, hvilke? Det var et ord som vi byttet ut. Det tror jeg kommer nå, jeg husker ikke hva det var. Eller vi sa noe annet i stedet, vi sa party i stedet på strip-club eller noe. Jeg synes det funket bra sammen, jeg sånn. Det høres bra ut egentlig. Ja. Det er sånn som vi to le der. Å, herregud. Hvorfor ler jeg? Jeg bare er sånn. Oi! Oi, en liten overgang. Jeg virker skikkelig nervøs. Jeg tror det kom. Der kom det. Bytta ut The Strip Club med party. Ja. Og så tror jeg det var sånn, i starten var det sånn big butt, ja, og så bytta vi den, ja. Jeg kan jo ikke engelsk, det er videoen. Bare bra. Nå får du den bra inn, tror jeg. Yes. Oh, yes, yes, yes. It is. det var litt moro da, Tina. Litt sånn background vocal. Hver gang. Hva det? Hva det gjør? Ja, jeg trodde ingenting. Det var så morsomt. Wow! Hva det der for noe? Ok. Hva synes vi, Tida, om den? Jeg synes det en av våres bedre. Ja, men jeg synes også den, det den første vi laget, tror jeg. Ja, oi! What? Det faktisk ganske sykt. Skal vi se Let Her Go? Let Her Go. Å herregud, den har fått 6000 visninger da. 5 år siden. Ja, det bare sånn noen måneder etter den vi nettopp sa. Hope you like our cover of this song, where you can find me on social media, Twitter Mandelia, Facebook Mandelia. Kan man ikke finne deg på Instagram en gang der? Oi! Fantes Instagram da? Ja. Ja. 5 år siden. Jeg føler det. Ja, det gjorde det, for jeg husker at det fantes på ungdomsskolen, og da var den før 20. Ja, ja. Ok, Let Her Go. Det var jo den jeg lagde cover til på min egen YouTube-kanal nå for noen måneder siden. Ja! Sant det! Exciting! Hæ? Hvor har jeg den der? Den der... Oi! Hva heter den? Ok, jeg vet ikke. Den liker jeg veldig godt. Ja. Har jeg på meg The Beatles t-shirt, jeg? Sær? Oi! Takk, jeg ventet på den nå. Are you okay? Ja, jeg føler at stemmen vår passer sånn type musikk. Ja, sånn litt sånn rolig. Ja. Yes! Det var sånn styrke i stemmen. Jeg føler at i refrengene så
blir veldig avslappet. Ja. Og så føler jeg at liksom... Tina, du måtte stoppe deg for å bare høre meg selv. Hit that note. Det tror jeg også hjelper at vi synger begge to samtidig også der. Ja. For da blir vi mer sånn... Det er mer avslappet. Ja, det er sant. Det er Heine solo. De bare spiller gitar og er sånn. Da var jeg litt nær at du fikk all solo. Ja, så da kommer du høre. Helt heldig. Det likte jeg. Jeg trodde det var noen sånn 4G-greier. Oi, vi kjører en gang til. Ja! Ok, helt ferdig igjen da. Nå er jeg sikkert et eller annet rart snart igjen. Det passer jo da. Ja, så kom jeg da. Det ble sånn duell. Nei! Det ble sånn, jeg gjorde det i det der. Are we in the voice? Så søtt. Jeg orker ikke. Ok, den synes jeg var veldig bra. Den synes jeg var liksom den beste til meg egentlig. Du ser jo... Obviously yngre ut der, men synes du jeg ser annerledes ut der? Du ser ganske like ut egentlig. Jeg ser at ikke det her er nå liksom. Ja. Men du kunne, nei det kunne egentlig vært det. Jeg følte seg helt like ut. Og da var jeg 16, var det 21? Ja, jeg blir 22 om under en måned. Å herregud. Ja, ja, det går bra siden da. Nå kommer det morsomme! Ok, jeg vil fortelle historien. Å herregud. Den vi skal se nå er Build a Girl by The Faux Conspiracy, eller hva det heter. Vi var sånn, vi må lage en coverlåt, og så var Tina sånn, ok, vi lager det til The Faux Build a Girl. Og så var jeg sånn, aldri hørt sangen, men ok. Så jeg sitter, det som er hemmeligheten bak her, er at jeg sitter med lyricsen, liksom, nede i sofaen, liksom, sånn, rett nede i beina mine har jeg liksom hele teksten. For jeg hadde hørt sangen sånn to ganger eller noe før vi spilte den inn, og det var så ikonisk at vi bare sånn der, la oss bare ta den sangen her som jeg kan så godt. Det er gøy, men du gjorde jo det veldig bra som forhold til at du var sånn. Til, ja, men det, takk. Ja, jeg gjorde det. Nei, takk. Og dette, da var vi 12 og 17. Så det er, oi, 2015? Det er ikke selvfølgelig ikke det er så lenge siden, men det er jo 4 år siden. Jeg føler 2015 var i går, ja. Hva tenkte jeg? I sing Norwegian instead of Spanish, obviously on the bridge, haha. Anyway, so my childhood friend Heine Toll came to visit me in Oslo, and we decided to do a cover of all the Faux's favorite, known other than Build a Girl itself. Hope you guys like this little acoustic version. På den store reisen. Build a Girl itself. Men, åja, men jeg er helt glad at jeg gjorde en vri på den. Ja, det husker jeg at jeg gjorde. Gøy. Oi. Du tok med meg litt av intro. Nei, jeg husker den outroen der, den er det kleineste jeg har vært borte. Så jeg bare, ok, let me get this lyrics. Kommer sånn, yeah. Way. Du tok lysetonen. Ja, og du var sånn, da må jeg ikke gå ganske round the outside. Round the outside. If I could build a girl, I'd build her just like you. That makes me wanna build a girl. Ooh, sis. Ooh. Yeah. Det var litt kul! Jo, egentlig. Jeg tror bare var at jeg feilet litt, men at det funket. Jeg henger ikke med i det hele tatt, jeg er sånn... Oh!
Yes! Woohoo! Airfack! Oi, her var stemmen skikkelig fin. Takk! Oi! Jeg hater den her, hør nå. Eller se nå. Yay! Au! Hei, nu 02 på Instagram. Not anymore! Herregud, så søtt! Har vi tre? Ja, vi har en til. Oi! Har vi ikke? Nei, ikke da. Prank, det var de tre. Prank! It's a prank! Jeg følte det. Å nei, det var Bea. Oh my god, we are done! Yes, hva er følelsen og tankene nå? Jeg synes egentlig vi var veldig flinke til å synge. Jeg synes det var sånn, det var rent og pent liksom. Og jeg synes det er veldig gøy å se tilbake på. Ville kanskje ikke sett sånn ut sånn som jeg gjorde. Men ellers så går det fint. Du ser jo helt lik ut. It's the Chinese dream. Er det? Jeg vet ikke, er det det? Jeg vet ikke. De sier jo at det er liksom deg, sånn som Vanessa Hudgens sånn. Hun ser ut som hun er 16, hun er 30. Er hun 30? Ja, hun ble nylig 30. I can. Ok, men i hvert fall så var det veldig gøy å se tilbake på. Ja. Og hvis dere liker denne videoen her, eller hvis dere liker de videoene her som vi har laget nå, så setter vi veldig pris på om dere har lyst til å gi en tommel opp. På forrige video så sa vi jo at vi skulle lage en musikkvideo til hvis vi fikk 200 likes på denne videoen, og den videoen har vi fått sånn 1200 likes på eller noe. Så musikkvideo kommer. Og kommer fortere om dere liker denne videoen her. Vi kan si at hvis vi får 1000 likes på det her, så kan vi også lage en akustisk video på det her. Hvis vi får 1000 likes på denne videoen her, minst. Så lager vi, ja, minst, keeper higher, liksom. Så lager vi en akustisk versjon i tillegg. Så det er egentlig bare å lage, nei, det er egentlig bare å like videoen, så blir alle glade. Abonner på my channel. Kommenter hva slags sang vi skal eventuelt lage musikkvideo og akustisk versjon på. Om du har noen forslag. Følg Tina på Instagram og overalt. Modelia og Tina Modelia på Snapchat. Thank you! Og jeg heter Heine Berner på Snapchat. Enough of the self-promo. Snakkes i neste video. Hei! Hei!